hyggelig, fin grense mellom å være disiplinert, men også mer kjærlighet. Hvis det noen som har lyst til å ta en pause fra fylen I en måte, trenger ikke å selge den engang. Nei, det bra. Og så jeg tror faktisk ikke det hadde gått an å jobbe med disse her uten at vi hadde fantastiske foreldre som hadde fått en sånn fin takk. En sang som jeg synger på hver konsert. Jeg gleder meg masse til å synge for dere nå. Her kommer Huset.